Kong, what the fuck? Most likely. Donkey Kong! Yeah, should we pause the episode and then we can pause the episode? Okay. Okay, så her funny FNAF 2. FNAF 2. BÅTIS, exakt. Jeg tror det både 7. Vi både 7. FNAF 2 og FNAF 2. Dette de to beste teamsene I FNAF. Vi følger meg. Jeg og Moskut med Billy Uppy. Vi ser store kaos igjen, vi kommer til å bli noe å si. Jeg har aldri sett en sånn spiller I kaos igjen før, men... Cirka like mye som den. Det var fint. Stor til fra... Heyo! Store gode fra Montes. Heyo! Så han bare vil gå på internetten. Han vil gå på internetten. Sier du det? Ja, han internetten. Really han internetten. Det snakker jeg rett. Burr him it. Bra, men det ganske så god. Det ganske bra, tror jeg. Det han gjør. Det han gjør. It's good! There's no way in that. Insane. Insane carry. Hvor det 3-stock, 6-stock? Ey, yo. No way. Det insane første match, faktisk. Ekstremt. Dreamland? Gentlemen Team Battles! Yes. Luigi, yes. Bazooia! Crazy! Robin. Donkey Kong! Sephiroth! Sephiroth! Store switches. Skal være helt ærlig, jeg husker ikke hva Sephiroth-spilleren var I forrige game. 3, 2, 1, GO! Det et interessant kampetyr. Sånn, man jo veldig skjønt. Ja, jeg gleder meg til å se Moskis bli planer til å ha minst I gang. Nå skjer det. Moskus fikk en uppy kill, så tidlig som han fikk en side view her, misfire kill. Jeg synes det godt, selv om det var på den ene tiden. Jeg vet ikke, det var på den ene tiden. Yo, jeg har et kombo. Du ikke den siden. Hvorfor for mange? Moskus har Enda en misfire. Luckiest man alive. Luckiest man alive. Syns du det? Syns du det? Nei. Clear.
ok. Nå må vi bare se om kan ikke man klare å ikke drepe knappen før de klarer å ta ut. Se på oss. Jo. Det er ikke sånn at vi... Jeg tror jeg skal se hva det Det er høy tenkning av hva kittnes. Man hører dem rope, kittnes. Åh! Hva var det? Det var ikke kjørt. Bronze ID er FNAF. Kjørt. Han er ceiling gameplay. Ceiling gameplay. Åh, nei. Han klarer muskets å clutche det her. Klarer. Er det FNAF 2 å clutche? Nei, det en lys som matcher. Vel, nei. Du skal smørte. Det er muskets. Det er muskets. Oi! Vi er mot oss. Er det oss? Yep. Jais, yo. Kan vi finne opp mot de vår sees? Aha. Wall stream. Det gjør vi det.